Velkommen til installasjon av Drupal i kurset IB101 Web og Media. Før du setter i gang må du ha fått e-post om database med databasenavn, brukernavn og passord. Ok, for å laste ned Drupal så går vi selvfølgelig bare til drupal.org og velger Get Started og last ned. Her ser du at du får flere mulige valg. Da velger vi 7.10, og så velger vi tar GZ-fila. Da er den lastet ned, og vi kan gå til mappa hvor den havna og begynne å pakke ut. Jeg bruker 7-Zip, som jeg anbefaler, men det finnes jo mange andre gode verktøy. Pakke ut. Pass gjerne på at ikke det blir opprettet ekstra nivå, selv om det ikke er farlig. Og med 7-Zip så må du gjøre utpakking av TargZ to ganger, fordi at det faktisk er to pakkinger som er utført. Når det her er blitt pakket ut, så må du laste det opp på hjemmesiden din, altså i HTML-mappa, ved hjelp av Filezilla. Og så etter at det er gjort, så må du besøke den mappa i nettleseren. Det du må sjekke etter at det er pakket ut, det er at den mappa Drupal 7.10 faktisk inneholder masse filer og ikke enda en Drupal 7.10-mappe. Vi skal laste den opp sånn som den er nå hos meg. Da går vi til Filezilla. Og jeg vil nå installere for teststudenten, og dere ser vi allerede lagt inn for han. Han har en HTML-mappe. Så går vi til på venstre side her, der var det filen jeg lastet ned, det vises ingenting, kanskje vi må oppdatere, ja. Og da er det bare å høyreklikke og velge upload, eller dra den over. Dette er litt over 1000 filer, så det tar litt tid å laste det opp, spesielt hvis du gjør det samtidig med alle andre studenter. Men det bør være unnagjort på, et minutt kanskje, eller litt mer da, hvis du gjør det samtidig. Nå ser dere at jeg har snart ferdig her. Og du ser det er ingen mislykkede overføringer. Ja, da er det vel egentlig bare å gå i nettleseren og se om vi kan få til det her. Da har vi hjemmesiden her. Ja, da heter jo den Drupal 7.10. Og Drupal.7.10 er jo et veldig dårlig navn. Du kan endre navn på den mappa i Filezilla, så du får noe enklere her. Jeg vil bare bevare det sånn. Tar en standard installasjon. Du kan gjennomføre installasjonen på engelsk, men samtidig så kan det jo være enklere å gjøre det på norsk, så vi prøver det. Her står det at du må laste ned oversettelsen fra oversettelsestjeneren og plassere den inn i Profile Standard Translations. La oss prøve det. Da må vi finne norsk. Der har vi norsk for utgave 7.10. Da ser vi at den har blitt lastet ned, og da kan vi bare lukke den fana her. Plassere den nye fila i Profile Standard Translation. Ta en tur til Filezilla og se om vi finner den her. Oppdatere kanskje igjen. Der er den, og den skulle altså inn i Profile Standard Translation. Den laster vi opp. Greit. Går vi tilbake her, og her står det at vi skal laste siden på nytt og se hva som skjer, og der er jammen norsk. Det er helt supert. Og da er vi i gang. Nå ser vi at vi får to feilmeldinger. De to feilmeldingene kommer fordi at vi ikke har lest installasjonsinstruksjonen. Det skal man jo egentlig gjøre, men jeg tror vi klarer det her bare ved å følge instruksjonene på skjermen. Det står at mappa Sites Default Files eksisterer ikke. Ok, da må vi tilbake til Filezilla igjen. Sites, Default, og Files finnes ikke der, helt riktig det. Og så var det en feilmelding til, var det ikke det? Jo, at du må ha en fil for innstillinger som heter Sites Default Settings, så den skal du kopiere fra Sites Default, Default Settings, PHP. Filezilla igjen. Her er det veldig fristende å høyreklikke og prøve å kopiere, men det kan du ikke, du må faktisk laste ned, endre navn og laste opp igjen. Der har vi nede, tar bort
De faller foran. Laster den opp igjen. Ok. Da får vi prøve igjen. Fortsett med installasjonen. Da fikk vi noe som ligner på akkurat samme feilmeldingen, men det står nå at det ikke kan skrive til mappa files, og ikke kan skrive til fila settings.php. Da må vi i filesila igjen. Høyreklikke. Filrettigheter. Alle må kunne skrive. Og samme på files. Alle må kunne skrive. Tilbake til installasjonen. Vi prøver igjen. Og da gikk det bra. Vi skal ha en MySQL-database, og det har vi fått informasjon om på e-post. La oss se om vi finner den. Ja, sånn ser min e-postleser ut, men e-posten er i hvert fall sånn som det er for deg også når du har fått den. Der er databasenavnet. Ta den uten sitattegn. Og dere ser brukernavnet og passord. Og da er vi i gang med å installere standardmodulene. Det her installeres da i databasen, og det her kan også ta litt tid hvis det er mange som gjør det her samtidig. For meg nå så gikk det jo ganske fort. Og så etter det her så vil oversettelsen for alle standardmodulene bli importert. Slik at hele nettstedet ditt fremstår på norsk. Hvis du endrer mening senere, så kan du selvfølgelig endre til engelsk. Nå ser vi at importeringen av oversettelsen tar litt tid, men plutselig så er den ferdig. Og da skal vi sette opp selve nettstedet. Prøve å gi det et fornuftig navn. Det her er bare snurre test sitt nettsted, for eksempel. E-postadresse til nettstedet, det må være e-posten din. Og da kan vi jo bruke snurretest sin e-post. Brukernavn, det er altså til vedlikeholdskontoen eller superadministrator. Så da kan det jo være greit å markere at det er den kontoen, så jeg liker gjerne å bruke det, men kanskje henge på admin bak. E-postadressen, den kan du bytte til noe annet hvis du trenger. Så må man gi inn et sterkt passord. Prøv i alle fall å gi inn et sterkt passord. Vi kan gjerne velge land til Norge, så ting blir riktig her. Og sjekk at tida er rett. 16:35, det ser bra ut. Ja. Og da er vi ferdig, og vi kan besøke det nye nettstedet. Og her er det ikke noe innhold enda, så la oss bare avslutte med å lage en bitteliten artikkel. Den heter selvfølgelig Hei. Og hvordan går det? Bra, håper jeg. Lagre. Da vises den på forsida med kommentarfelt og hele greia, og hvis vi tar og logger ut nå, så vil vi se hvordan det ser ut for en vanlig bruker, og det er det siste jeg gjør. Sånn ser det ut. Takk for at du hørte på, og lykke til!